Hi. Hi, Neuer so. Teil 2. Ja. Okay, alles gut. Super. Hi, ich bin schon. Warte. Ja, ich fortsetze bei der Insta. So. ja. Hvorfor har du ikke så masse bilder på innleggene dine lenger? Jeg trodde jeg hadde det, men ok. Ja. I hvert fall blitt flinkere nå, Ja. syns før. Kan du vise det du har kjøpt når du har vært på shopping? Ja, men jeg har ikke vært på shopping. Ja. Bare sånn små shopping. Ja. Hva yndlingsfargen din? Lilla. Hvilket dyr liker du best? Hund. Ja. Okay. Ja, en hund, ja. Hund, ja. Hvilken kjendis ville du gå på shopping med hvis du fikk velge? En rik. Ja. En veldig rik. Så det kan jeg. Hvor mange har du vært sammen med? Kan du begynne videoblogge mer? Det var vanskelig å si. Ja. Kan du begynne videoblogge Ja. mer? Ja. Ja. Kan du legge ut mer bilder? Ja, exakt. Hva liker du best av taco? Nei, hva liker du best på taco? Skjell eller tortilla? Tortilla. Eller tortilla. Kan du lage en videoblogg? Ja. Hva heter han du liker? Ja. Ingen. Har du noen gang kyssa ei jente? du snill mot guttene i klassen din? Ja, jeg er kjempesnill. Ok, vi har sykt dårlig humor. Det var jævlig løye. Hvilket stjernetegn har du? Lærer. Holder du på med noe? Nei. Du jomfru? Ja. Jeg skulle si nei. Nå. Har du hytte på fjellet eller på Sørlandet? Jeg har hytte på Sørlandet. Wow. Hvilke TV-programmer følger du med på? Alle programmer på din. Å ja. Ja, kanskje. Det var sånn helt. Nei. Ja. Hvilken film din favoritt? The Climb. Hæ? Kan du det? Nei, jeg bare tuller. Jeg vet ikke. Jeg bare sa det fordi jeg ikke Ja. Har du funnet den perfekte julebarkjolen din? Ja, jeg tror det. Men jeg har ikke kjøpt den. Hvor mange gutter har du kysset? Mange. Det har ikke Det har ikke vært penger. Jeg har vært hos deg. Ok. Ok. Liker du noen nå? Nei. Det er jo. Er det ikke sånn? Hvilken hårfarge har du? Den på bildene dine den ekte? Den fargen her. Det er bare litt. Den er brun. Det er den der på, den der på bildene her, ja. Liker du læreren din? Nei. Nei? Jo, eller nei. Av og til, men ikke bare. Men ikke da, ja. Fornøyd med snitt i åttende? Nei. Kjekt med mat og helse? Ja, det er som kjekt. Bare har det. Bra for det. Ja. Har du dyr? Nei. Jeg skal skrive seg på ja. Jeg vil ikke. Nei. Ok, jeg skal ha det, så tar vi noe igjen. Hvem er kjekkest på trinnet ditt? Hvem er kjekkest på trinnet?
Simona Freire. Nej, det er nok det, som er svaret. Katrine var også så værst. Så er det vel Vegard eller Daniel, så er det kjekkeste. Okay. Ja. Okay. Og da, ja, så, ja. Det er tid snart. Ja.